Da vil vi prøve å lage en parasjutt. En av våre minste døgnfluer, Vespertina. Vi har brukt en krok størrelse 18 til MK100. Jeg vil bruke Harelab som ving. Flyrite, farge 43. Brun bindetråd. Og en brun sadelfjær. Vi begynner med å feste bindetråden. Og fester den i forkant av flua. Går litt fram og tilbake og dekker en treapart av flua med bindetråd for å få litt godt hold til vingen vår. Når vi bruker harelab, så det fordi det veldig mye fett I de håra under beinet på haren. Tar ut en liten bunt. Veldig viktig når vi bruker sånne materialer at vi preparerer dem og begynner fra en kant og jobber oss framover når vi tar materialer. Da det lettere å ta ut de seksjonene vi vil ha. Når jeg har tatt ut den, så vil jeg fjerne en del av underrulla som sitter her. Om den litt ujevn I høyde, spiller ikke veldig mye rolle, men jeg tar ut noen dekkhår. Og passer på at jeg får en ving som står I forhold til den kroken jeg skal bruke. Så vil jeg sette på en litt lang ving. Jeg lar den gå forbi krokbøyen. Klemmer den på plass oppå og legger et løst tørn og drar rett ned mot meg. Legger jeg 2-3 tørn til på samme plass. Tar jeg det jeg har for mye I forkant og skyver opp. Og klepper framman til flua og bakover for å få fjernet mest mulig av dette her så ikke vi dekker krokøyet med det. Der. Surrer jeg meg framover og bakover igjen, sånn at jeg får et godt hold I framkant av vingen. Så drar jeg vingen framover og legger noen tighte tørn helt inntil vingen I bakkant for å få rettet den opp. Før jeg binder inn forstøtning rundt vingen. 2-3 tørn bare. Og så begynner vi når vi skal legge forstøtningssurringene. Begynner vi helt ned til krokstammen. Og jobber vårt oppover med ganske løse tørn og strammer til når vi holder I vingen. Pass på å gå ganske langt opp på den her, for det med å stabilisere den og gjøre at vi får et godt feste når vi skal binde inn hackle til slutt. Så legger jeg noen surringer foran og bak vingen, samtidig som jeg beveger litt på den. Og kan surre sammen materialene litt. Og så binder jeg en skrå kant opp mot vingen. Så ikke den skal legge seg for mye tilbake. Passer jeg på nå når jeg har fått satt vingen på plass, og ta saksa mi, og kleppe mest mulig inntil de få håra som står igjen over krokøyet. Så binder jeg meg bakover på flua. Pass på at jeg ikke går helt tilbake, fordi her ønsker jeg å ha en ganske glatt kant I bakkant. Når jeg binder inn halen. Jeg bruker fasanhale. Igjen preparering av materialet. Starte på bånd, dra vekk alt det som ubrukelig. Og det fordi at når jeg skal ta ut tre haletråder her nå, så det veldig lett å jobbe med å dra ut haletrådene. Pass på at de blir sånn ganske like lange. Bare napper dem av. Så måler jeg ut lengden jeg skal ha på halen. Kan godt bruke litt lange haletråder på den flua her.
nesten like lang som kroppen. Klemmer de på plass, legger et løst turnover og drar igjen rett ned og mot meg. Så tar jeg tak I halen som jeg holder I bakkant nå, den drar jeg litt mot meg når jeg legger turn bakover krokstammen. 3-4 turn, napper bort det som for mye, så legger jeg et løst turn under kroken og presser fremover flua. Da ser jeg at vi spriker ut halen, og så legger jeg noen turn foran og passer på da å ikke komme helt oppå haltråden så jeg samler igjen. Viktig at det her jo en veldig liten flue, og da det viktig når vi spinner på flyright, at vi spinner på tynt. Den skal nesten være med bare å sette en farve, samtidig som jeg ønsker å binde en liten vingekasse I forkant. Begynner å binde noen millimeter I forkant av halen, og begynner da å binde meg bakover, så jeg har god kontroll, så ikke jeg ødelegger den sprikingen jeg har skapt på haltrådene, og surrer meg da fremover krokstammen, så jeg ser at det blir en ganske jevn, fin kropp. Om vi ser litt bindetråd imellom her, det spiller ingen rolle, jeg bruker en ganske lys farve I kroppen, lysere enn den opprinnelige flua ofte Det som med flyright at når det kommer vann på det, så blir det alltid litt mørkere enn når materialet tørt. Når vi skal binde inn hacklet da, så legger vi det så vidt forbi vingen, fremover og pekende bakover, slik at vi får en god, et godt feste til hacklet. Og binder det fast da med dubbing på tråden, og kjører da annavær foran og bak. Der. Så vil jeg nå fullføre huet, slik at det blir vanskelig å komme til under det parasjutt eller fallskjermhekle når vi skal avslutte. Så jeg ser at jeg binder opp et huet som sånn ganske greit. Gå fra meg når jeg binder fast hekle. Pass på å legge alle hekkel under hverandre. Så vi går ned på baksiden, ned på fremsiden. Og fortsetter med den bevegelsen til vi synes vi har et ganske fyldig og godt hekkel. Det vil gjøre at flua ikke velter og står fint på vannet. Det vil også gi litt silhuetter av bein og sånn. Når vi surrer fast hekkelet nå, så legger vi det mot hekkelstammen og løfter stammen. Og glir tråden innunder hekkelet som peker fremover. Legger bare en 5-6 turn. Der. Vipper av det som for mye. Så bruker jeg halvstikkverktøyet, eller bare en kulepenn eller noe sånt, for å lage knutene her, I stedet for å bruke vippfinish. Det for da kan jeg lure de her trådene og halvstikkene mine innunder hekle, for ikke å klemme det. Legge to og to, det vil si to ganger rundt, og glir av det. Og pass på å legge første tørnet helt I bakkant av hodet. Da vil jeg presse opp de få fibra som peker fremover ned at krokstammen, og få de vekk fra øyet. Og så legger jeg tørna da fremover. Når vi legger på de her sånn, I stedet for å holde bare I den nåla og gli frem og tilbake, smart å legge pekefingeren mot bånd på bindestikka, for sånne gamle skjelvende folk som I hvert fall, og så drar vi de forsiktig og ser at de legger seg på rett plass. Strammer vi opp litt. Kan godt nappe tråden her også, jeg synes det litt tryggere å kløppe tråden, så ikke vi forskyver noe her før vi har lakket dette. Så må vi preparere den busta som nå må kleppes bort, egentlig de få fibra som nå peker rett opp I forkant.
Det vil si at jeg gjør noen klipp helt inn mot vingen. Så snur jeg flua og ser på min bindeside at her på innfestingen så står det noen fiber som peker på skrå ned og bakover. De fjerner jeg for at hacklet skal støtte opp den flua her og stå så stødig som mulig på vannet. Dette en god vespertina-versjon og binte i krokstørrelse 18. Kan godt også binde den i krokstørrelse 16.